Velkommen oppdagelsesreisende og omniplanetariske eventyrere. Dere kommer til å trenge en like stor hjerne som Gråbarken for å pugge på denne prøven om DNA-bankene på hjemplaneten hans Galvan Prime. Galvanerne ble først ansett som kjæledyr, men da eierne deres oppdaget at de hadde en omega-point superintelligens, forandret det seg fort. Galvanerne ble galaksens dyktigste ingeniører, teknikere og forskere. Ingenting kunne slukke deres tørst for lærdom og ønske om å katalogisere all interstellar DNA. Galvanerne bygget en armé av droner. De finkjemmet universet i sin søken etter fremmede sivilisasjoner, vitenskapelige anomalier og eiendomligheter som bare en avansert galvansk hjerne kunne forstå. De enorme mengdene DNA-informasjon de samlet sammen fra alle de forskjellige rasene i universet ble lastet opp i Galvan Prime sin sentrale datamaskin og sørget for at Galvan Prime for alltid skulle bestå som det viktigste senteret for forskning på universets DNA. Jeg tror ikke hjernen min har mer plass til store ord og intrikate setninger nå. Fremad! Klikk på abonner, så går du ikke glipp av en eneste Cartoon Network-video!